I'm with the head coach of Jose Sala, and to translate what he says, we have his son, Georgi Tadic, and George Tadic. George, you know this Larvik team very well since you've been in the handball for a long time. What do you expect from Larvik today? Cunoaștem echipa Larvik și care sunt așteptările noastre de la acest meci. În principiu, eu cunoașteam de mai multă vreme, pentru că Larvik m-a mai jucat la Salău, tot în Cupa EHF. Sigur că a fost de mult la acest lucru. We know Larvik team very well. They played also in Salău some years ago in Champions League. And also we know from Champions League since last year's playing also with Romanian teams. Dar cunosc în amănunt istoria ultimilor 10 ani pentru că a jucat de multe ori în România cu Olchim Rânicu, Vâlcea respectivă CSM. So he said that he knows very well because in the last years Larvik played with Olchim Rânicu, Vâlcea and CSM București. Și deci apreciez că și am și declarat în presa românească centrală că Larvik, dacă analizăm ultimii 10 ani, face parte, intră în top 3 indiscutabil. And he appreciate Larvik team because he also stated in our national newspapers that in his opinion Larvik is in top 3 teams in Europe and in the world. Da. Vreau să mai spun că este o echipă care noi ne face mare plăcere să jucăm. Suntem bucuroși de handball pentru că jucând cu Larvik-ul este un club care a produs un număr impresionant de campioane europene, mondiale și olimpice. Yeah, he's very pleased to play with Larvik because the Larvik team put in the handball a lot of good players and with great achievements during last years. What's the strongest side of the Salau team and what will we see today? Care este cea partea puternică a echipei din Salău și ce vom vedea astăzi? Tinerețea și ambiția de a remarca și oportunitatea de a ieși pe plan european în evidență. We have a young team and they will see to this like an opportunity to and to remark the players maybe for and other teams in the future. Thank you very much both of you. Good luck with the match. Thank you. Det var ledelse i den gruppen. Er altså svenske, kommer fra Malmö og Cassandra Tolbings Cassandra Tolbings gamle klubb, ja. Og Daniel Post tjekkiske. Så at de vinner med ett mål på hjemmebane vel ikke så imponerende. Hadde vel forventet at den som har feil over serien i Sverige skulle vinne litt enklere den kampen. Men seier seier, og som Tor Olmar sa i intervjuet før kampen, her har vi en elite, så var det mitt mål mer enn nok. Han vil ha med seg to poeng, da han fornøyd. Her gjør spillere seg klare. Vi ser ytterst høyre bilde med nummer 19 på ryggen, da, landslagsspilleren, som Dragon. Kan jo si litt om behør. De har jo tydeligvis hatt store problemer med én spiller hos Danik Moft. Jerab K, hun skårer hele 14 mål. Det er over halvparten av laget som fra en spiller. Så Hørt har tok hjem seieren, men hadde store problemer med én spiller. Da, det vel kanskje... Nå møter vi jo lag som ikke når helt opp i serien. Ja, da, mer enkeltspillere som står frem, og så det jo det som blir spennende å se her i dag, da, hvordan spiller de seg. De som nevnt, nummer 7 i den rumenske ligaen, har bare rumenske spillere, bare rumenere på benken, og en klubb som tradisjonsrik, men som de siste årene ikke har hatt all verden av suksess. Ble nummer 3 i ligaen i fjor, og derfor de da som i EOF-ligaen i år. Og de begynner med ballen. Vi forholder oss i dag stort sett til Larvik håndballklubb, selv om denne sendingen går til Romania også, så ikke de så gode i norsk at de skjønner så mye av det vi sier, så vi fokuserer mest på Larvik-spillerne.
Og de, Larvik begynner også med Guro Rundbråten I mål, og så det som vi har vært innom da, litt skjeve utfordringer på Larviks lag, og det gjør at Martine Wolf spiller høyre kant. Gjorde det også mot Vipers på onsdag, og løste det bra da. Så får vi se om hun klarer det I dag også. Ja, begynner med en redning fra Rundbråten. Ikke all verdens skudd, men redning redning. Så forsvinner ballen ut av hallen. Da stopper dagens italienske dommere. Du som tidligere dommer, eller? Italienske dommere I håndball vel ikke veldig vanlig. Hva Nei, tror vi? Spennende det. Det spennende. Men vi får jo håpe og satte på at EOF, de vet nok hva de driver med. Det Francesco Simone og Pietro Monitillo som skal dømme kampen. Det går helt sikkert bra. Det flotte oransje sko, hvertfall. Det skal de ha. Larvik angrep. Vi Wolf på høyre. Hjertner, eneste kjeive, spiller da Beck, ballen der. Så Tolbring I midten. Kristine Breistøl begynner på kant. Og så Thea Mørk på motsatt kant. Og Tami på strik. Kristine Breistøl markerer seg umiddelbart. Går opp på 9 meter. Lurer ikke målvakt I enhjørne. Og skyter ballen I den andre. Og så får Salah utviklet, får en kjempetakling der, Breistøl blir liggende, og ingen andre enn Drago 3 som utligner. Så det et tøft slag opp I ansiktet på Kristine Breistøl, og tilsnakk til romenske spilleren. Han nok på ventet der ser vi, kommer opp, gir han kraftig dyrt, og bare tilsnakk. Stemning fra start, det hyggelig. Og syn. Bra innspill av Cassandra Tolbring der. Syn at Tommy ikke får den innenfor rammen. Ny god redning av Guro Rundbråten. Det nummer 19 som tar skuddet. Det blir nok ikke siste gang. Da det Tolbring. Går selv, ser etter Tami på strek, men I og med at Tami da blir dekket med en spiller, så går det gjennom alene I stedet. Kudre ballen opp I venstre hjørne. God start for Larvik, kommer til gode sjanser. Satt 2 I mål og 1 I tverlegga. Oi da. Det var Bergum det, som spiller da Høyrebekk I forsvar, med Thor kommer inn der. Står inn 7 meter, hun kommer imellom der. Der skal de tettere sammen, da blir det en brøyt, men I og med at han smyger seg gjennom, så får han 7 meter. Og de tøffe taklingene som Thor Oddvar ville ha, de har vi ikke sett enn så lenge, men det spilt 3 minutter, så fortsatt mulig å løfte opp taklingsnivå. 7 meter Sala, den sikker. Over skulder på Guro Rundbråten. Roxana Daniela Rob heter 7 meter ved kastet. Kommer Breistøl, ja, blir taklet bra. Flott ute der, Dragot, og stopper Breistøl. Tradisjonelt forsvarsspill som Thor Oddvar pratet om, og Larvik kanskje ikke veldig vant til. Tolbring som forsøker. Går et frikast. Kommer armen for passivt. Det var tydelig. Nydelig innspill fra Kristine Breistøl. Sikkert I mål fra Tami der. Ja, godt spill. Tami trekker seg vekk fra sin opppasser. Kristine Breistøl ser det og spiller ballen inn, og hun har jo veldig stor blom å gå I Tami der, og da gjør hun ingen feil. Da har hun 2 avslutninger, en I tverlegger og en I mål, og Larvik I føringen. Så kommer dagens første gule kort. Det går til Cassandra Tolbring. Ja.
kunne godt tenke meg enda tøffere forsvarsspill av Larvik. Jeg synes de får lov å gå inn på 6-7 meter etter her igjen. Oi da. Det blir litt mange skritt, men allikevel ingen som går på, ingen som takler. Det litt lørende. Oi, for et skudd! Det gjør det ikke. Da må man aldri. Her ser vi. Det bare å gå rett opp og sette den I nærmeste hjørne. Bra sperre av Tami også, som bare holder rumenske spillere nede, så kommer de på å gå fritt. Så veldig nøltene ut I angrepp der. Skjøyte en fart. Ja, bra ute på nummer 19. Rett på. Jeg har nok fått beskjed om at det den store stjerna I laget. Ikke god redning. Vi tverlegger, men tilbake til de romenske spillerne. Ja, Rugrotten har hatt en god start. Hun var også veldig god, ble kåret til banens beste mot Vipers Kolsa. Hun har funnet formen etter jul, Ingrid Rugrotten, og det trenger Larvik hvis de skal henge med. Der blir det avgjørsfeil. Og så forsøk på kontering. De løper bra hjem, romenerne. Så roter de bort den. Men de får beholde den, får hjørnekast. Da tydeligvis bort igjen Larvik-spiller på vei over. Det ingenting. Da kan Larvik kjøre kontra. Sett I fart I ankomst. Så det Tolbrink som har hatt en flying start på kampen. De disiplinert I dette løpet, hvor menneskehetene, og nå organiserer seg og finner plassene sine. Det mye armer I været her av rumenske treneren. Han ikke fornøyd med hva som blåses, men får klar beskjed om å roe seg ned. Og så det da Maria Hjertnes som kommer inn I angrep for Mari Bergum, som da spiller forsvar. Og Larvik gjør da det korte bildet. Det tøff med Kristine Breisøl der. Kommer nok et kort. Det. Der kommer det et kort, ja. Til nummer 18. Roksana Råd. Og nydelig passning av Kassandra Kåring. Og så et gult kort til på nummer 2. Ser det. Tami skårer sitt andre. Veldig bra, og nå får han tak I ball nå. Det en fordel når det strekspiller. Det har vært litt utfordring for Tami innledningen på sesongen, men der han god. Får tak I den nå til tross for at det har en som henger over seg, så klarer han å skyte ballen via gulvet opp I nettaket. Og øker Larviks ledelse til 3 mål. Og også da gult kort til stjerna Dragot. Da det godt betalt for et angrep. Så kommer skuddet via blokka. Virker som Larvik godt forberedt på skuddkraften til Dragot. Og Tore Oddvar Moen kjenner jo Salal også. Han kjenner vel alle klubber I de tre øverste divisjonene I alle land I Europa, tror jeg. Så det, I og med at du nå spiller I øverste divisjonen I Romania, så vet du hvem det Og hadde bare sett 3 kamper på video. Så går det fort. Ny scoring. Går rett og slett på fort for Salo Vente nå. Larvik stiller veldig bra. Det nummer 18, Martin Bos, som kommer inn fra kanten der. Og inn på en posisjon hvor ligger nok litt bedre. På linja. Setter den trygt I mål. Nå det en frustrert trener. Georgi Tadic som står ned på linja har timeout-kort I hånda, men foreløpig har han den bak på ryggen. Så det kan vel hende at hvis det ikke skjer noe for Sava nå, at han legger lappen og vil forandre litt med spinnerne sine. En sånn lignende hadde litt med brøtt, men nå sitter vi veldig høyt. Kom passivt tegne. Få bare frikast. Tydelig beskjed fra Toro Damon at de må takle tidligere. Kan ikke slippe inn på 6 meter. Armen oppe. Starta helt riktig. Så kommer Hjertner kanon, men der målvakt med
hjørnet, plukker det. Den knallhard, men den går i stolpen. Vi har spilt i 10,5 minutter, og Salah har 2 mål. Se det skuddet. Hun går altså opp på 10 meter og runder om. Kortet feil hjørne, og det bare dundrer i stolpen. Ja. Der Ørving flaks. Men det 2 mål på 10 minutter, 11 minutter. Det bra. Jeg enig i det. Frustrerende for Salah å ikke få spillet helt å sitte her. Det selvfølgelig bra for Ørving. Ja da. Vi spiller bra forsvar nå. Fotrappe beveger seg. Armen opp for passivt igjen. Publikum begynner å... Her lurer av blokka. Vrir det skudd tilbake. Det bra prestasjon det. Bra godt igjen. Ja, publikum henger med. Ja. Heie på Larvik. Det blitt litt halvbaglød igjen I Larvik etter uoverkampen mot Vipers, så har de håp om å være med helt inn. Nøkkelkamp mot Storhamar på onsdag. Og så. De greier å få ballen videre til medspillere hele veien, men dommerne blåser akkurat I det Martine Wolf får ballen. Kommer han for passet. Veldig tidlig passet. Det bra det, for da blir det fart og tempo I kampen. Tror jeg Larvik som kommer til å tjene på det I løpet av 60 minutter. Og dagen spiller så langt av Sandra Goldring. Ja. En herlig fitte. Får gjøre akkurat som hun vil. Går opp på feil bein, men når ingen går på, så kan han skyte for det. Han fighter bra med nummer 19. Tøff. Rett på Dragot. På skuddarmen. Og det som vi spodde før kampen, det Dragot som skal gjøre det for Salah. Ja. De spiller opp hun, og så skal hun finne ut hvordan de skal få valg I mål. Publikum med I dag, og vil gjerne ha den ballen til Larvik. Det bra. Herlig blokk. Vi ser det bøste, og så inn til strek. Åh, ja, var... nære, Rumbrotten. Nære. Og så får du en 2 minutter. Vi ser det Breistøl. Skjønner ingenting. Men rister på og smiler og ler. Og går og setter seg et omnøtt. Jeg så ikke hva det var. Kan vi se om vi har en reprise av den. Hvor Oddvar bytter. Jeg har ikke det. Og da går Salah ut og punktmarkerer. Setter frimerke. Og så får vi en timeout. Og da det Tor Oddvar. Som eller nei han far det var de bare stoppet klokka da var ikke startet etter utvisningen og da var det begynne så var det scoring så da skal de begynne på egen ballalder da vi I gang igjen ikke noe time off de punktmarkerer Tolbring og det gjør de helt tydelig og står og holder av I armen det jo spesielt frimerke da Hjertner, så Thea går seg fast, fast ja, får frikast. Der viser de litt rutinerte Ørvik-jentene hvordan de skal få tida til å gå. Lærer omblant å se her, de står ikke 3 meter unna, nå går det noen sekunder til, og så det inn til Wolf. Og nesten. Den beholder Ørvik, det bra. Da har den vært I målvakt, så det betyr at det et nytt angrep. Det Bergum som kommer hit opp får en kjempemulighet, men dessverre via stanga ut. Det var godt undertalsspill. De beveger seg raskere enn Salaventen Larvik, og kommer da til sjanse selv om dere spiller mindre på banen. Han jobber bra sammen selv om de en mindre. Nå det litt tøffere taklinger I forsvaret. Bra. Tør å ta det steget fram og takle I stedet for å rygge bakover og få spilleren over seg. Skuddet, det går I målvaktshjørnet. Der står Rundråten.
har god kontroll på. Virker som kommunikasjonen forsvar-målvakt har blitt vesentlig bedre hos Larvik de siste kampene, synes jeg. Det klart, de ganske nye, mange av de, og ikke veldig samspilte, men nå har de fått en lang, god VM-pause og treningsperiode, og da virker det som om Rudolfen får den hjelpen du trenger. Tøft der, Berglund. Gir gass inn, tida går, Larvik fulltallig. Det helt suverent det. Da klarte vi den undertalsperioden, og så kommer Hjertet og sier, jeg vil også være med. Har et hardt skudd når jeg Hjertet, og når han får gå opp og utpresse på 8,5 meter, så hører målvakten bare susen av det skuddet, og det går da i blokkhjørnet. Målvakten på vei mot det andre hjørnet. Bra, Maria Hjertet setter den tilbake i korthjørnet. Og så er det omstendelig spill av Sala, mye på tvers. Det denne spilleren, Dragot, som prøver. De andre løper og spiller på tvers. Dette ikke spesielt farlig. Publikum pikker, der kommer armen, ja. Og passivt, der det maks 6 passninger. Og så roter bort ballen. Så får det frikast. Det virker litt billig. Virker som det bare roter bort ballen der. Oi da. Nå kan det ikke være mange passninger. Nei, nå. Det får vi se. Ja, nå begynner det å bli litt småsur og de romenske jentene. Der var det i hvert fall 2 passninger, men det godtok dommerne. Så lenge skuddet går over, så klager ikke vi på den. Det går fint. Larvik har dobbelt så mange mål som Sala. 8-4. Jeg har spilt over halvparten av første gang. Thea Mørk går da ut og setter seg. Tydeligvis ikke helt i kampflaget enda. Får en halv omgang. Og så det Tony Bergli som kommer inn på venstre kamp. For øvrig det samme mannskap. Ja, bra spill av Larvik. Herlig. Får ballen videre. Sala må bort og dekke 2 i midten, og så ruller de bare ballen videre, og da blir det stor luke til Thea Hjertner, som skårer sitt andre i kampen. Så går den rett på Guro Rundbråte. Det virker som de har mistet litt trua allerede, de romenske jentene. Det vel ikke den høyeste arbeidsmoralen, kanskje? Det ikke noe særlig glød der. Nei, smil og latter det ikke på de blå spillerne i så langt i kampen. Det kan jo fort snu. Vi skal ikke bli kommerende her. Nei, det veldig bra spill av Larvik til seg så langt. Høyt tempo, og de får ballen videre, selv om de blir taklet og finner medspillere. Og det går rett og slett på fort. Der var det vi snakket litt om, å få tak i ballen når det strekspiller. Ja, tøft Breistøl, bra. Breistøl. Og Tolbring følger opp. Så får du en høyre kant som skyter nesten uten vinkel. Da går den i såpen, men Rubrotten hadde tatt den nå, tror jeg. Får vi et bytte? Får vi June Andenes inn? Ja, kommer June Andenes inn. Kommer fra Glassverket, har vært ute med skade, spilte litt E-cup for Glassverket i fjor, i Champions League. Og gjorde sin debut mot Vipers på en glimrende måte på onsdag. Hadde vel 4 mål, hvis jeg ikke husker meg. Og kommer nå da inn på strek for Larvik. Og får passe med en gang. Oi, det vel da det soleklareste 2 minutters utvisning. Unnskyld. Takk, meningen. Oi, oi, oi. Anna Catalina Siolan må gå og sette seg 2 minutter. Larvik får 7 meter kast. Og det var June Antnes det som første gjorde da kloppemann var å skaffe 7 meter og 2 minutter. Det bra start for den strekspiller. Cassandra Tolbring skal ta 7 meter. Og det går til side for mål. Her ser vi, det slaget ikke pent. Nei, det og du ser på spilleren og hun skjønner med en gang at oi, nå dummer jeg meg litt ut, så jeg går og setter meg. Ja, det ingen store protester. Fare for skader, det ikke noe vits. Sala velger å stå med målvakt og spille med 5 utespillere. Det har blitt mer vanlig at man tar ut målvakt når man har en utvist for å spille 6 mot 6. Oi, da, det var dagens klareste brøyt nå, ja.
De gjør litt mye rart nå, Salah, synes jeg. Se om de klarer å se det tempo spille videre, har da. Det Andenes igjen. Det Andenes. 1-7 meter, 1 scoring på under 1 minutt. Ja, det bra. Det har vært en bra tilvekst for Larvik, June Andenes. Har jo rutinen, 34 år. Har vært med en vinterdag før. Da en rutinert spiller som kan tilføre ro og entusiasme. Og der kommer timeouten. Det Salah som ber om timeout. Og Tadic han vil gjerne fortelle litt til delegaten om hva han mener om det dommerne her før han prater med spillerne. Men i og med at sendingen går til Romania, så skal vi høre hva han sier til sine spillere. Vedeți, dacă nu vreți să vă angajați, noi nu putem să jucăm cu o echipă care a dat în 20 de minute 3 goluri. Cu Inter care pasează, care nu merg hotărâți, care arată în halul în care sunteți adunit de bebe, n-ați venit să jucați. Nu vă face tăcere să jucați. Nu putem, de toată lumea face concurs, cine greșește mai mult. Jucăm cu mingea în burtă, joacă cu brațul jos. Dați drumul la minge să meargă o dată de la extremă la extremă. Dați niște retură. Combinați-le viteză și duceți-vă să deciți să dați pas. Toate, absolut toate, ați venit cu câte una, două, trei greșeli. Și atunci e normal că ele s-au dus unde s-au dus. În apărare suntem amari. Și brațul nu putem unul la unul. Nu stai în spatele cu brațul. Timeouten har vært ute for 15 sekunder siden. Tadic fortsetter å prate med jentene sine. Det hadde jo vært interessant å vise hva han sa, men... Jeg regner med du tar en simultan oversettelse av den rumenske leksa. Jeg synes han var ikke veldig hissig, og det hyggelig. Det var forhåpentligvis konstruktive tilbakemeldinger på hva de skal forbedre for å komme tilbake inn I kampen. De ligger altså 6 mål under med 10 minutter igjen å spille av første omgang, og har åpenbart ikke kommet noen vei med matchplanen. Det også 40 sekunder til I undertall, så... Og nå klopper det seg I midten, det 4 romerske spillere innenfor 1 kvadratmeter. Og så løper de seg bare fast. Men det klart, nå vil de bare at tida skal gå, sånn at de får på sin utviste spiller. Armen oppe, får passivt. Nå de frustrerte, så der kom nytt frikast. Det en passning, ja. Dommeren viser tegn, det en passning. Det sånn når du har brukt opp de 6 passningene og får et frikast akkurat på slutten, så det en passning, den kommer der, og skuddet, og der Umbrotten. Det bra. Igjen så ser vi at det den samme Dragot som skal stå for avslutningen. Det vet Larvik, det vet Guru Umbrotten, så de forberedt på det. Salov fulltallig. Vi inne I omgangens siste 10 minutter. Larvik har tatt et solid grep på den gamle verden. Veldig bra bakover. Vi ser Andenes fighter igjen her. Andenes blir nesten kledd av. Men gul kort til Salah spiller nummer 11. Så det tøffere I forsvar Salah. Går og får... Låst opp armen til Breistøl, så hun ikke får spilt ballen videre. Og da kommer en ny timeout. Nå det Thor Oddvar Moen som legger sin timeout, og da skal vi høre på den nå. Og da skal det være lettere å forstå hva han formidler til sine spillere. Det en passning til June, bare gå sånn om vi får den. Så gjør kryss, passning tilbake her. Cassandra, der borte. Okay, greit. Nå fikk vi bare med oss deler av den dessverre, men det var tydelig et spillemønster han ønsket. Og kort og grei timeout. Og da gir han jo Salah en mulighet til, for Georgi Tadic står fortsatt å snakke med jentene sine om. Og han har 20 sekunder igjen
Men nå, dommere, må dere la det være, for han har et minutt. Da kunne du tatt det for noe, får veldig mye mer enn et minutt. Han bryr seg ikke nevneverdig om det. Ja, de fløytesignalene ikke så viktige. Det det Jetten snakker om som viktig. Ja. Men nå ser det ut at de har gjort en timeout, og denne gang var det innenfor normerte perioder, så da får vi si at det greit. Og vi litt rause. Larvik leder med 6 mål. Har ballen, armen oppe for passiv, så Larvik må komme til en rask avslutning. Og den skal vi si, den kommer der av hjertet. Nei, den kommer, ja, det var veldig mange passninger, men det er jo ikke noe åsyn. Tonje Bergli, ja. For spisvinkel. Skutt til side for mål. Så stoppes tida, for ballen forsvunnet innover tribunnen igjen. Og igjen... Vi ser om det kan bli litt vondt å komme inn I forsvaret til Larvik, da. Den snapper Bergum, og så får de frikast. Hva de får det for? Det skjønner jeg ikke. Bergum snapper, ser passen komme, går ut og tar den, og så får de frikast. Og så en brøyt, og de får 7 meter. Ja, det, og da må det være fordi jeg står I feltet, og nå får jeg gult kort. Jeg Ja, vi snakket litt om det. Dommere fra Italia kan jo være moro, men vi byr på det. Her ser vi. Vi ser på reprisene. Se den. Det litt vanskelig fra vår vinkel å se, men hun får god hjelp til å komme inn. Bergen. Ja. De har fått en 7 meter. Det nesten for Rundbråten. Nesten var på den, men dessverre for hun. Heldig for Roxana Robb fra... Skår du sitt andre 7 meter mål, du? Men 5 mål på en, snart en omgang, det meget respektabelt forsvarsspill av Larvik, det. Så setter de fart. Litt I veien for hverandre, men... Kolbring litt om fire I gang. Kolbring I gang. Du tøff. Ja. Gir seg ikke. Finner en åpning. Skyter rett frem, og det går rett og slett litt for fort for Salavete. De greier ikke å bevege beina fort nok, og da blir det rom for Larvik-spillerne. Og når de da heller ikke klarer å låse av ballen, så Larvik får spille ballen videre helt til de finner den luka de trenger. Så ser det bra ut for Larvik, og så må de opp I fart til Salavete. Der de som bryter gjennom alene. Helt på egen hånd. Maria Panic. Reduserer 6-11. Så går Breistul igjennom. Bestemmer seg der før han får ballen, at nå skal jeg bare igjennom. Der kommer Kristine igjennom. Der det en eller annen kommunikasjonsvikt I forsvaret til Sala. Vi går av en spiller, og plutselig så det ingen andre som på. Og da går storstjerna Ana Maria Drago ut på benken og setter seg. Får en liten samtale med sjefen. Forklaring om hva som skal til. Og så kommer da Roxana Robb inn og spiller høyrebekk for Sala. Han relativt tydelig. Ja da. I grunn. Uten at jeg forstår rumensk. Ja, det hadde jeg forventet at du lærte deg I jula når du så at denne kampen kom. Men han har et tydelig kroppsspråk også. Vi skjønner vel stort sett hva han mener. Ja, det å unngå akkurat det. Sånn noenlunde. Igjen så det på tvers. Publikum tipper armen oppe. Så får de et frikast. Ser lengselfullt bort på dommeren når de får en takling imot Sala. Jeg tror Larvik har fått denne kampen inn I det sporet de ønsket seg. Så igjen blir skudd via blokka og Rundbråten. Og hun hindrer da et hjørnekast, men da slår den ut. Så kommer Hjertner I full fart, og så det smal. Smal faktisk. Da smeller han den I mål. Hennes tredje. Bra ankomst fra Larvik. Salov rekker rett og slett ikke hjem. Han får snudd opp. Og Larvik kjører på med full kraft. Og da det Hjertner som avslutter. Og det var hennes tredje, var det ja. Ja. Ja,
bra blokk, og veldig, så var skudd over. Breis Tull, kjempeblokk, men får vel nesten I ansiktet. Så får vi se den, og det går helt Oi. Ut Wolf, som kommer forbi der. Det en ulykken 7 meter. Det går rett og slett for fort. Nå synes jeg Larvik gode I ankomst. Det kommer med tyngde, med både bredde og dybde. Her ser vi det altså to fremme, begge helt alene. Og så kommer det da flere bakfra, så de har altså dybdemulighet også. Og Salahov-spillerne henger rett og slett ikke med. Da skal Breistøl prøve å ta straffe. Det går bedre. Et pådrag, og så I hjørnet. Til venstre for målvakt. Og da har Larvik 14 mål. Bra forsvarsspill igjen. Marie Bergum som ikke blir med på finta. Bare flytter føttene og står på skuddarm når skuddet kommer. Med en og en her nå. Det virker sånn, det ikke så mye samspill. Nei. Sett ikke opp hverandre I gode posisjoner eller situasjoner. Det sånn, dette angrepet tar jeg, og så tar du neste. Prøv. Der forsøker vi innspillstrykk. Så går den ut. Ny teknisk feil på Salah. Det har vært veldig lite tekniske feil på Larvik. Det har vært et par... Og de kjører. Kjører. Tempo I ankomst fortsatt, ja. Der! Det er bra. Veldig bra spill. Men det går alt for fort fra Salah. Ja, Salah henger ikke med. De løper seg helt vild og krysser hverandre og står to på en og... Larvik spiller de mer eller mindre ut av hallen, men akkurat den gangen her så bomma Juno Andes, eller uttraff målvakt I stedet for forbi. Og igjen så rundbråten der. Det var allerede blåst, frikast. I forsvar står alltid to spillere der spillene prøver å gå gjennom, så det fire av blokka. Med hofta. Kristine Blæser setter ut hofta og redder skuddet. Skjønner at det kommer en utdrag, vipper den vekk med hofta. Det må være frustrerende også å prøve å skyte over og under og rundt, og ingenting nytter. Alt blir stoppet av Larvik-blokka. Vi går inn I omgangens siste spillminutt. Salah har skort 6 mål på den omgangen. Der kom nummer 7. Det var bra. Det var spiller nummer 18, ja. Det var, det faktisk toppskåret dem selv, da. Roxana Robb, som har 2-7 meter og denne, og 3 mål. Og det var altså et strekskudd via gulvet. Larvik har da gjennom hele omgangen skort 2 ganger for hver gang Salah har skort 1. Fortsetter med det som blir rettesyn. Der... Prøver et nytt innspill. Ja. Ha god plass rundt seg der. De ja. Kommer stupende ut, så det god plass inn på strek. Ja, 10 sekunder igjen. Skal vi rekke en avslutning, Larvik? Åh, henger etter, vet du. Nå kommer der, det 2 minutter. Der får vi 2 minutter. Det nummer 23 som får den. Ava Fjolan, det hennes andre, det. Ja. Henger altså etter. Det 8 sekunder. Kan vi se hva Larvik gjør da. Vet ikke at 8 sekunder. Virker ikke sånn. Går bare rett på dødvisten. Der avslutter vi fortalte med en 7 meter Larvik. Passesignal gikk der, men det betyr ikke noe annet enn at Larvik skal avslutte denne omgangen med et 7 meter kast. Ikke spesielt fornøyd, spiller nummer 11 der, men fikk en forklaring. Ikke veldig fornøyd, den romenske treneren heller. Han, Georgi Tadic, han mener de må se. Følg med. Den går I mål. Larvik går til pause med 15-7 ledelse, og I tillegg skal de da begynne annen omgang med en spiller med. Hvordan oppsummerer vi denne omgangen, Elin? Nei, her var det...
Larvik har fått lov å kjøre kjapt spill som Salah ikke har klart å henge med på. Der ser vi jo, kan ta del av den utvisningssituasjonen. Det jo klokkeklar, det jo ingenting ja, å protestere på dette. Det blir dratt ned. Ja, unnskyld, jeg avbrettet deg, så reprisen. Nei, ja, vi har, kan vel bli enige om at Larvik har fått kjøre sitt kjappe spill. Og det har absolutt ikke Salah hengt med på. De har store problemer med de å passe sine spillere i forsvar. Bra, vi skal... Kunne vært enda mer. Skulle vært mer. Vi har Geir Rostorp på tråd, så nå skal vi bare få koblet på han... Et headset. Tor Oddvar Moen går ned og forteller Rune Antnes at hun skal få lov å begynne andre gangen, tror jeg. Det var det han sa. Og så det Tami som da får beskjed om å komme bort, og hun skal vel da sannsynligvis sitte på benken. Eller var det omvendt? Han pratet med de to, i hvert fall den ene skal vel spille den andre sitte. Så får vi se. De jogger litt frem og tilbake nå. Det skal være 15 minutter pause, og selv om begge lag på banen og klare, så det regelverk som styrer det. Her ser vi da Salah-jentene, som ja, vi pratet litt om at de lo og smilte litt mindre enn normalt, og det vel ikke noe sånn sprudlende humør på det ved inngangen til andre gang heller. Nå samles de for å ta en liten pep-talk. Så det da disse grønnkledde italienske dommerne som har et litt annet regelverk enn det vi vant til, og det må spillerne forholde seg til. Sånn det, og det virker som Larvik klarer greit. De lar seg irritere over at det noen avgjørelser som ikke akkurat sånn som de ønsker seg. Det går begge veier, så det sånn det Alle gjør feil i løpet av kamp. Det gjelder både spillere og sikkert lagledere og dommere også. Larvik skal begynne med ballen i andre omgang. De har overtalsspill i 1 minutt og 52 sekunder. De fikk en utvist spiller og en 7 meter rett før pause. Larvik klare på banen. Ja, der det i hvert fall smil og latter. Ja, de sine smiler, Lera, Kassandra og Kolfing tar noen dansesteg, og de gleder seg til å komme i gang. Og da virker det som Sala også klare for siste 30 minutter. Stjernespiller Anna Maria Dragot, som romensk landslagsspiller, spilte litt over halve første gang, så gikk hun på benken og fikk ikke til mye. Tolbring tok han mer eller mindre ut av kampen. Hun på banen nå, så får vi da se om hun får en hyggeligere andre omgang. Larvik har oppstilling som de startet første gang. De startet første gang. Det betyr at det Tami som fikk beskjed om å komme inn og gå på strekk, og at Jun Andres da skulle sette seg. Og så det da en endring, så vidt jeg ser, og det at hjertene går ut på ving, og Olf tar bekken, men det vel bare en... Det kommer en overgang, plassskift her kanskje. Det to streker, nei, nå gjør det mye rart. Skårer mål da. Yes! Vi satte inn to streker i overtallet, og det gjorde at de sine fleste ikke behøvde å spille noen av dem, fordi de to ble dekket opp, og da var en stykk lovedør, og spasere stille rolig inn i. Første mål i andre omgang til Larvik. Så nesten høres som jeg ble så overrasket også. Yes, der var det åpning. Ja, det 7 meter å gå i, da prøver jeg det. Om de like tøffe i forsvar. Tøffe i forsvar. Det Martine Wolf som flytter beina og bare går på skuddarmen til den romenske spilleren og følger deg inn, og det blir et frikast på 9 meter. Blir litt annerledes nå i denne omgangen, fordi Hjertner spilte jo ikke forsvar forrige omgang. Da var det Bergum som spilte forsvar for henne. Nå det lang å løpe bitte, tilbake. Og da gjør vi ikke det bitte. Åh, hvorfor går du ikke selv? Du vil at Thea skal komme på skåringskartet også, ja. Sånn at Tobin kan bare spasere gjennom selv, men kaptein Tia Mørk fortjener sjansen, så hun får den. Og da skårer hun sitt første. Kommer der. Se den luka som hun kan gå i. Der er altså helt åpen. Det kollegialt. Du jo tross alt kaptein Tia, så den får du. Det hyggelig. 10 mål foran. Så det ny redning av Rubrotten. Går den ut i innkast, Thea Mørk er over midtbanen alt, før den ballen går ut av målfeltet, så det ingen fra Larvik som plukker opp. Da det i fulltallet.
Det var to kjappe mål til Larvik det, I begynnelsen andre omgang også I overtalsperiode. Så kommer skytter midt på Røvraden. Og det fordi Larvik har en blokk som dekker det andre hjørnet fullstendig med to spillere. Nå får ikke Breistvik tak I den. Nå Tolbring tøff. Tar, står opp og tar fighten. Det vondt, men hun gjør det, og da gjør hun det igjen. De merker det når de prøver å løpe forbi Tolbring. Hun tøff I kroppen og stuper på. Steffrygge, der hun igjen. Rett på Dragon. Det litt høydeforskjell, så hun skal rekke opp til denne ja. Høye skuddarmen. Og det... Nå har hun fått en I øverste brytkassa stod utomt og holdt seg litt opp under skulderen. Men det klart at det vondt for hun å få disse spillene dundre inn I seg gang på gang. Men det vondt for dem også. Det skal være vondt inn I Larvik. Det skal være vondt å gå innenfor 9 meter til Larvik kommer opp. Og begynner å bli litt frustrert allerede. Der kommer armen for passivt. Og der kommer... Åh, hva leker! Ja. Tross at andre spiller hengende på seg, så var det Larissa Thomas som dundra den opp I krysset. Ny redusering da for Salau. Deres første mål I andre omgang etter drøyt 3 minutter. Så det Kristine Breisveld som skyter rett frem på målvakt. Så prøver de å kjøre tempo I Sala. Det har vi ikke sett så mye av I kampen, og det resulterer I mål da. Dragot som får den, og da spretter Korolvar Moen opp og roper noen gloser om at returløpet der vi ikke bekjent av, jenter. Det var vel første gang I kampen at Sala satte fart etter. Se på Thea da. Thea Mørk, ja, forsøker trikk. Klarer ikke det. Men Cassandra Tolbring nok en gang står opp og blåser med spilleren så han ikke får bort ball og lager da et frikast som gjør at Larvik kommer tilbake I forsvar og får organisert seg før Sala kommer. Heldige. Først heldige og så uheldige for returen går da ut til en Sala-spiller. Han spiller nummer 5 igjen, ja. Plutselig Sala som har skåret 2 mål da Larvik tenkt at kampen over. Vi var litt høye og mørke I pausen og sa at dette her kommer til å gå bra, men de kan ikke legge seg helt tilpå. Nei, de må få satt forsvaret igjen. Ta det derfra. Nå blir det et nytt forsøk fra Cassandra og Tolbring. Det målvaktsredning. Og I mål, Paula Wiesand. Sala redder den. Virker som Sala har bestemt seg for å kjøre et høyere tempo I andre omgang og gå mer mot mål. Der kommer Dragut igjen. Undrer den I mål. Jeg tror Tore Vamo snart legger en timeout-lapp, for dette liker han ikke. Da det vel 3 mål på rad for Sala. 7 mål I hele første omgang, og 3 mål på de første 5 minuttene av andre omgang. Trenger jo ikke slippe noen minutter Dragot inn I kampen. Da kommer Emilie Kristensen. Kristine Breistvik går og setter seg. Ankel? Ja, det ser sånn ut. Tar av seg skoene og tar av seg ankel. Så, nå det Tolbring igjen. Ja, det lekkert. Fisser bort en spiller. Her ser vi. Få ballen der. Later som skal gå inn. Og så det høyre venstre opp. Og så smakk. Og Rubrotten veldig. Nå går det fort med Sala. Nå kommer de etter. Nå har de satt et helt annet tempo enn de andre I første omgangen. Så kommer Hjertner. Hjertner, ytter I hjørnet, sitter I lengste. Ytter I hjørnet, legger han til lengste I hjørnet, og målvakt helt rullert. Det jo ikke veldig lett å være Sala målvakt, det ikke veldig mye forsvarere foran som hjelper. Det 7 mål. Ja,
Sala har virkelig kommet I begynnelsen av andre omgang. Så Larvik må opp og skjønne at matchen ikke avgjort. Der kommer en ny. Nei da, da endelig rundbråten der. Bra. Og Ropra ikke fornøyd med forsvarsspillet nå. Har vi fått inn Emilie Kristensen her også I midtforsvaret. Og vi ser om de kan møte nummer 19. Oi! Møte nummer 19 litt lenger ute. Med Hjertner, full fart. Det ikke organisert. Jeg blir nervøs når jeg ser hvordan de slår på de armene bakfra der. Liker det dårlig. Det flere som mistenker. Moen og Larvik-benken også frustrert. Jeg tror Tami også synes dette forholdsvis. Og da kommer det gult kort til din gode venn. Ja. Rumensk trener. Georgi Tadic får det gule kortet. Ja. Og han der veldig heldig som unngår en 2 minutters utvisning som virker klokkeklar fra vårt sittested. Tredje 7-meteren for Breistøl. Den går I mål den også. Tredje skåringen. Sikker på 7-meter. Jeg skulle til å si at det var ny overgangsperiode, men det ble ikke det. Det ble ikke utvist. Det ble 7 meter. Men noe mer enn det gjorde ikke dommerne med det slaget på Tami. Jeg har sett at spilleren til Larvik har irritert seg litt over dommeravgjørelsen. Jeg synes det proffet de klarer å... Prøve å koble det ut og heller tilpasse seg. Det kan være mulig. Der det nesten ikke vinkel og høyrent, og likevel så klarer han å vri den rundt rundbråten. Nå har vi spilt 9 minutter av første omgang, og snart har Salah skort like mange andre som de gjorde I hele første. Ja. Kommet litt mer og mer. Ja, de har et annet tempo, og Larvik mye snillere. Det taklingene, og det jo borte. Og nå ser du Salah har fått litt blod på tann, og takler de mer og fått litt gøtsen og entusiasmen tilbake. Ja, lekkert. Oi! Og det ingen verdensting. Ingenting, nei. Nei vel. Ser ut som en soleklar 7 meter på 2 minutter det også. Og det skritt. Nei, nå begynner det å bli ordentlig Hawaii her. Nå skåring ved spiller nummer 5, tror jeg vi sier. Det helt tydelig. Det en så klar både 7 meter og 2 minutter at dette må vi prate om, gutter. Det fint på oransje sko, men det å følge med litt hadde også vært en fordel. Men vi glemmer det. Vi raser videre. Larvik leder fortsatt med 6 mål. Vi passerer øyeblikkelig 10 minutter spilt. Og jentene må bare forholde seg til det som skjer. Ja. Det dette angrepet som gjelder nå. Ja. Og hyl og Der skrik. Får vi selvfølgelig 2 minutter. Ja. Ja, dette ja, jeg ler, så det betyr vel at jeg skal bruke et uttrykk som latterlig, men jeg synes det merkelig. Men nå må de vise at de profesjonelle. Nå har Salah altså kappa inn på forspranget. De ligger 5 mål bak. Larvik skal spille undertall I 2 minutter. Kanskje dette blir en mye mer spennende match enn det vi tenkte. De leder med 8 til pause, 15-7. Nå leder de 20-15, så det blitt 5 mål. De har tatt inn på 3 mål. Ligger langt ute på Tolbring. Prøver å holde henne ute av spillet. Hun styrer jo mye. Litt sånn bortimot frimerke. Ikke sånn spistad, det stod holdt deg I armen, men... Hvor litt juling det Kristine. Ja, men det tøft. Hun går inn, får det frikastet hun ønsker. Tida går. Fordel Larvik. En utvist, og da ser... Stopper I tida, men det ingen som henter ballen, så... Nei, det Hjertner henter den, men hun har jo selvfølgelig veldig god tid. Jeg synes jeg Larvik-jentene viser rutine. Det bra. Så det Tolbring som får frikast. Tida går. Dette trener Larvik på. Du skal 3 meter unna. Så 3 meter unna, da det på tide med litt reaksjon. Oi, det var italienske takter. Ja. Så det Kristine Breistøl. Som bare dundrer ballen opp I gruset. Det lekkert. Se der. Om for nære. Nummer 10 skal du da I prinsipp også utvises, som ikke 3 meter unna. Men det imponerende skytting. Kristine Breistøl lar seg ikke påvirke. Oi da.
Nå må vi... Ja, der går det rett til det er ikke lett å ikke reagere her. Nei da, det er menneskelig. Og du har døpt noen kamper, så du... Og spilt noen kamper. Ja. Det er lov å riste litt på huet, men... La oss håpe at Larvik-jentene beholder roen, beholder humøret og fortsetter å dunke inn baller. Da det bare 20 sekunder til de fulltallige. Der får de Frikas Tolbrek ser, ser opp i taket. Og det frustrert i 2 sekunder, og så det å glemme det, og så gå videre. Og igjen får de frikast. Det betyr at nå det bare 5 sekunder igjen. 3 meter unna, det bryr vi oss ikke noe om. Undertals. Nei, det ikke så viktig. Det ikke så viktig. Det noen regler som ikke så viktig. Det en timeout på 2 minutter og 3 meter unna. Og der, ja. Men ok. Det en fot, men Larvik får alle ballen, så det helt greit. Da kan Larvik kjøre. Oi da. Det var en bra kollisjon. Ja, det er også litt morsom når Tolbring har stått opp på tilsvarende måte og ikke detter, så ingenting, men når da rumeneren sier og detter bakover, så da det å blåse. Men sånn det. Vi skal ikke bruke mer tid på det vi gjelder. Vi skal fokusere på ball. Sala har vi angrep. Der Drago og bra skudd, men det går i tverleggeren. Larviks ball. Innkast. 13 minutter. 6 mål foran. Salav har kappet inn på 2. Det overkoppelig. Og som Geir Ostrup sa i pausen, Salav blir mer sliten på slutten av gangen enn i begynnelsen. Så de kommer sannsynligvis til å bli mer sliten. Kristine Breistøl prøver å spørre om hvorfor det lov å dra i trøya. Og nå da. Ja, og det bare frikast det over. Ja da. Ja. Omvendt litt av kvile av drakta, løfter opp, kaster deg bakken. Det frikast. Nå kommer Hjertner. Så Breistøl, nå det tempo igjen i Larvik. Og da kommer skuddet i mål. Kristine Breistøl. Da det tilbake i takten vi så første gang. Høyt tempo, få ballen videre til nedspillet. Og ender da med en god skuddmulighet. Hvor Salav har gått seg bort i forsvaret. Og i det vi runder da, 14 minutter, så har de 7 mål igjen. Da de i ferd med å utvikle stillingen. Og vi vil vel sannsynligvis se at Salav-spillerne blir mer slitne utover omgangen. Og da skal Larvik utnytte sin fysiske fordel til å øke denne ledelsen ytterligere, tipper jeg. Det er bra blokk av Thea min der. Og så har Thea Mørk gått. Så... Forsiktig! Ja, der har keeper alt ansvar. Ja. Nå på utsida 6 meter. Der, skal ikke ha noe mer skader på Thea nå. Si keeperen borti, det må du se. Og se den. Ja, hun er vel bortpå. Ja, men hun har i hvert fall alt ansvar der når hun kommer på utsida 6 meter. Skal være veldig forsiktig, så ikke det blir noe kollisjon. For Salah. Hadde jo et veldig stygt eksempel i VM der. Ja, det skummelt når spilleren kommer og ikke aner at målvakt står der ute. Da det veldig greit at den regelen kommer at målvakt må holde seg unna, ellers er det direkte rødt hvis det skaper en kollisjon. Emilie Kristensen har lyst til å være med på leken. Ja, vil ni åka mer? Der kom det en utvisning. Ja. Ja. Emilie Kristensens første skåring i kampen. Kjører karusell. Spiller nummer 10, Maria Panic. Se den. Og Sven Pirvet, borte av spilleren. Holder her rundt halsen. Og Emilie får likevel ballen i mål. Og helt korrekt 2-minutters utvisning. Da de 8 mål foran igjen. Det tok halve omgangen. Det var der de begynte omgangen. De hadde jo 10 mål, for de var jo oppe, skårte 2 og ja, i noen Tia Mørk gått ut og satt seg inn. Hun får spille halve omganger. Tonje Bergli kommet inn på venstre kant. Det også Emilie Kristensen. Emilie fortsatt på banen. På banen, ja. Den aldri inne, Guro Rundbrotten. Må ha litt flaks, ja. Ja, det var endelig marginen for. Og så blir den for lang.
Så har Andnes tatt av seg jakken og gjør seg klar til å få en halv omgang igjen. Det virker som om Larvik helt bevisst nå ruller rundt på mannskapet. Der ser vi en mann som bak Uho, men ikke i mål. Hun aner ikke hvor den en. Kunne like gjerne sparka den bakover og inn i mål, men klarte seg den gangen. Fortsatt overtall i ett minutt, Larvik. Stokker seg litt her nå. Ja, Tålbring igjen ute på Dragot. Men der det for snilt. Det vi skal ta med oss det. Ja, ta med oss igjen. Får lov å gå inn for lett. Der glemmer de taklingene. Så kommer strekkbytte da. Andes inn. Det første jeg gjorde i første gang var å skaffe en 7 meter og 2 minutter. Så rett opp til Bergli. Den bra. Skårer fra vingen. Hennes første. Nå har vi snart alle Larvik-spillerne vært på skåringslista, de som har vært på banen. Det Mari Bergum, da. Igjen. Hun spilte stort sett forsvar og var med i litt kontering og ankomster. Så det veldig bra fordeling om årskross på Larvik. Ikke avhengig av enkeltspillere. I dag det lagmaskinen som spiller hverandre gode, skaper muligheter, spiller så hurtig at Sarva-spillerne ikke henger med, og da blir det rom. Så var de lenge bra bakover, ikke fullt så bra i andre omgang som i første, men... Uff da. Der går det... Du har et kne som de må være litt forsiktig med. Ja. Det ser ut som det gikk bra, ja da. Du fortsetter. De har det med å rope når de blir taklet, så... Oi, det 7 meter! Ja. Det jo interessant. Han viser noen tegn på at noen har vært inne i feltet der. Men de altså foran og hindret spilleren. Da bytter vi keeper. Ja, se den. Hvem det som ja, det Bergli som kommer bak der etter den situasjonen av klaren. Ok, 7 meter gitt. Vi ser det. Moreski i målet for Larvik. Blir lurt. De har vært sikre fra 7-metersmerket, Rob. Roxanne Rob. Tredje 7-meteren og tredje skåringen. Det litt fighting på strek der. Blir litt frustrert Emilie Kristensen. Kan du forstå det? De er drakta på halv tolv. Det forståelig. skudd i stanga, men den holder vi. Hjertner plukker opp den. Vi vil så gjerne gjøre mye... Den blir for lang. Larvik velger da å bli stående med Moreski i målet. Gjør Rømbråten godt satt seg, og Tor Oddvar Moen tar en time-out. Vi skal høre hva Tor Oddvar har å melde jentene sine, med 10,5 minutter igjen å spille. Ja. Thea har jo et godt poeng her på sidelinja. Fortsett med trøkk i de store bevegelsene. Altså juggebevegelser, fortsett med kryss, doble, men kom med ordentlig fart. Og så ser vi nå, hvis vi kommer på det krysspillet, vær klar igjen i midten, sånn som du var på de siste brei, da må du gå fremover. Vær klar igjen, for der kan vi straffe de jæklig hardt. Enten så står de flatt, da skyter vi på de, kommer de frem, så kan vi samarbeide med linje. Men la oss ha trøkk på det nå. Kom igjen, folkens. Kom igjen nå! Klare meldinger igjen, som vanlig, fra Tor Oddvar Moen. Fortsett trøkk i bevegelsene. Ja.
skuffende tilskuerantall i boligmappa i dag. 889 tilskuere på en EK-kamp noe Larviks befolkning ikke burde være bekjent av. Det ingen grunn til ikke å være her. Det gode plasser og vafler I kiosken, så her burde byens befolkning møte opp. Larvik har ballen. Leder med 7 mål. Vi går øyeblikkelig inn I kampens 10 siste spillminutter. Det var en veldig bra første omgang. Det har vært en så som så annen omgang så langt fra Larvik. Og så surrer de bort den også. Kast først, før ballen går I mål. Går for mange skritt før han kommer helt inn I feltet der, den romenske spilleren. Og nå de tilbake igjen I den sakte farten på tvers som de hadde I store deler av første omgang. Da skal dette være lett for Larvik. Nytt frikast. Skudd via blokka. Morevski tar den, men... Det beholder ballen. Der kommer Arne for passivitet. Ja, lest av Toldring. Nei, Toldring tøff I dag. Da. Takler så det lukter svidd. Larvik måtte selvfølgelig 3 meter unna det passer romenerne på å fortelle. Mens andre veien så ikke det så farlig. Der holder det vel med 30 centimeter eller 40 eller noe. Det skuffelse. Husker med på, det bra. Det et bra skudd, det å dra mot igjen. Ligger nede I hjørnet og får slått den ut, Moreski, og får tommeren opp fra benken og knytter neven I en seiersgest og fornøyd med redningen sin, og det har alle grunn til. Det var god. Bare å gå opp for Kristine. Så har det igjen... Reisel som bestemmer seg veldig tidlig, og de romenske spillere ser hva som kommer og blokker skuddet. Så kjører de fra ankomst, men Larvik på plass, skal ha kontroll på dette. Så har ikke det, for den går inn til en strekspiller som helt alene. Plutselig hadde de to streker, og der glapp markeringene fra Larvik-jentene. Ny redusering. Gjøre samme bevegelsene igjen, Larvik. Ingen som har lyst til å gå på nå? Der kunne han gått selv, det var kjempelykke, men streken var dekket opp av A2, men det var tydelig at der skulle armen kommet opp for passivitet igjen, og så det hjertet. Den sier det bra skutt. Ja, ikke bare gjør det så hardt. Hun har altså et så tungt skudd at når hun får gå opp ubressa, sånn her, helt... Vi ser hvor langt ut det det er 9 på de prikkete, det 10,5, og det I målvaktshjørnet, og likevel så går den inn. Det da skuddet hardt. Så det Dragot igjen da. Herlig. To spillere Oi, ut på Kristine Breistøl. Det ser jo ut som en forholdsvikt av 7 meter igjen, og vi får to armer I ryggen I det hopper inn Andes der, men det... Ikke tenk på det. Nei da, vi tenker ikke på det. Men der, derimot, derimot. Har vi soleklar 2 minutter. Unnskyld at jeg ler. Dette fantastisk. Det godt at Larvik ligger så langt foran, for ellers hadde jeg kanskje blitt litt småfrustrert, men jeg sitter godt tilbakelett I stolen, og kan le av dette og synes det festlig. Jun Andes får da en 2-minutters utvisning for et eller annet, og skulle da hatt en 7 meter og en solklart 2 minutter I andre enden for, I forhåndgrep. Torolva Moen rister på huet, slår oppgitt ut med hendene, men nå må du være like proportionell som jentene Torolva. De har vært veldig gode I den kampen til å ikke la seg påvirke av at det litt varierende kvalitet. Der det ingenting, så den tar Larvik. Har med. Nå får vi se hva som skjer der da. Der blir det mål. Bra fighta, Tony Bergli, bra kontring,
Ingen spiller mindre. Snapper ballen, kjører kontering og gjør det helhjertet. Sonja Bergli. Da er det timeout for Romania, og vi lytter spent på rumensk... 20 timeout, superioritate numerică care se termină cu gol. Pe minge dată, nu poți să faci un jumătate de pas la minge, sau mingea vine apărătorul din spatele meu și ia mingea. Nu realizez că e în marcaj pivotul la doi apărători și se dă pasul retur de inter-inter, care trebuie să-l dai. Să avem răbdare să meargă de două ori mingea. Două retururi pentru Cișare sau două retururi cu pase până la extremă și finalizăm cu Inter în exterior. Așa e simplu pentru ele. Uitați să venim în apărare, să ne repliem. Stille og rolig. Ja da, jeg synes han virker reflektert. Han gir noen gode råd, tror jeg. Velmente råd. Det 6 minutter igjen og 11 sekunder. Det ligger 7 mål bak, så det jo ikke helt tapt dette her hvis de nå finner på noe spennende. Men jeg tror de erkjenner at de har møtt et bedre lag i dag, og at de da skal prøve å holde moralen oppe de siste minuttene, og ikke bli sure og frustrerte. Og hvis du lurer på årsaken til at vi spiller da rumensk timeout-lyd, så det fordi sendingen går også til Romania. Da må de få lov å høre den. Og der skal du ikke slippe forbi, Moreski. Det det hjørnet du skal greie å snikke på andre siden, så det lov. Men der skal det ikke være plass. Ny redusering. Salah har altså skårt dobbelt så mange mål i andre omgang, så langt som de gjorde i hele første omgang. Og det vel Larvik som har falt litt nedpå. De avgjorde kampen i prinsippet i første omgang. Og så går de nå på sånn 90% fart, for de ikke skal... bruker for mye energi i og med at de har en utrolig viktig kamp i Elitserien på onsdag. Larvik altså i overtall. Nei, undertall selvfølgelig. Ja. Undertall heter det når du har en spill mindre. Ja. Og da følger de Tolbring ganske nøye. Ja da, men de lager frikast og får det til. Her igjen får de frikast, holder i trøya. Breistøl beholder bare ballen, og de nødt til å gi et frikast, og det bare 10 sekunder igjen av undertalsperioden. Arven oppe, og da, det var nære. Men denne gangen var målvakt med. Og da er rammene sine. Da er Larvik fulltallig. Og vi har 4,5 minutter igjen å spille. Ja, de går mer på nå. Publikum, de piper. Som ble dyttet inn i feltet, men, og nå har de begynt å stønne, for det jo skjønt at det lønner seg. Men for Larvik så spiller ikke det noe råd. Nei, jeg trodde han satt armen opp, men man skal bare tørke litt svette. Man får jo spille utrolig lenge, men de får mål også. Ny scoring, ny redusering, Salah. Da det 5 mål bak. Da leder altså annen omgangen med 3. Det helt i orden, Tor Oddvar Moen sa før kampen. Det så lenge vi vinner, så det eneste som betyr om vi vinner med 1 mål, så det underordnet. Det de 2 poengene som betyr noe. Målforskjell vi ikke opptatt av i denne kampen. Det veldig tøffe uker for laget fremover med E-cup og bruke mannskapene sine rasjonelt og greie å få 2 poeng her uten å hverken ødelegge noen eller noen blir helt utslitt. Stå! Bestemmer Breistøl seg, og der det 7 meter til Larvik Håndballklubb. Vi sier Breistøl går igjennom helt alene på 2 meter, blir dyttet forholdsvis. Vi hadde vel ikke protestert om det hadde blitt en liten for den. Men nei, det jeg enig i når jeg ser det i reprisen, det var greit. Nå begynner jeg å bli sånn skal ta det for alt. Det var helt greit, det var bare 7 meter. Den sitter den! Ja, det hennes fjerde scoring. Ja, det 7 meter scoring.
Nå begynner han nærme seg keeperen eller målvakt Tarli, for nå var han bortpå. Så neste, tenker jeg, den kommer til å bli en målvaktsredning. Men vi går inn I kampens to siste minutter. Larvik leder 28-22, kommer til å ta en komfortabel seier I den første. Bra, bra innspill. Og så det 7 meter. De står på en side. Den helt korrekt. Bra innspill som med begge beina godt inne I feltet. Det gjør at Sala får en ny 7 meter, og da det vel nummer 18, Roxana Robb, som skal ut og skyte. Hun har vært veldig sikker fra 7 meter. Skålt på alle. Det gjør han nok en gang. Ikke noe pådrag nå, for hun skyter direkte, og Moris skal vente på et pådrag, så hun står bare rolig og venter. Her ser vi at det støtt og godt inn I feltet og hindrer spilleren I å komme til skuddposisjon. Publikum I hallen klapper taktfast og fornøyd. Larvik håndballklubb starter EHF-spillet med en solid hjemmeseier. Der en ny 7 meter. Nå holder de linja på ny 2 minutter. Og går kameraten min, Georgi Tadic, ut på banen for å vise sin frustrasjon. Slår seg til hodet, og han har gul kort fra før. Hadde dommeren sett det, så hadde det blitt en ny 2 minutter, men det kanskje greit at de hadde ryggen til. Jeg tror han var på vei bort for å snakke til dem. Forteller de at dette var helt feil. Og nå holder han seg til hodet og viser elegaten at... Nei, det moro! Breistøtt, skal vi se om jeg får rett? Ja da, jeg fikk rett. Breistøtt bomma på den neste straffa. Unnskyld, jeg var ikke minnet å juble for det. Jeg var ikke juble, eller var bare liksom at jeg så den komme. Ja. Det noe med det at du har skutt mange 7 meter, og målvakt kommer nærmere og nærmere, så til slutt så får målvakt en redning. Men skårt på 4-5 7 meter, det respektabelt. Står, det inne I kampens siste spillminutt. Vi det. Se yes. Det, se det. Hvordan tror du det går? Nei, jeg tror det går bra. De holder unna. Ja, vinner I det siste spillminuttet. Det gjenstår også. Jeg tror Larvik vinner igjen. Åh! Halv minutt igjen å spille. Sala med ballen har frikast. Spiller på tvers. Vil vi kanskje da få... Der kom skuddet. Så kan Larvik kjøre kontra. Veldig sprytekant. 15 sekunder. Vi rett på skudd, så tar Nordahlberg timeout. Nå har han lyst til å trene på et eller annet med 10 sekunder igjen. Det bra, det god trening som de kan ha brukt for I andre kamper. Og vi skal høre hva de har tenkt å gjøre de 10 sekunder. 10 sekunder nå, sett opp overtallet på helt vanlig måte. Det var bare mulig å få litt tid at vi tok den her nå. Så det var bare mulig å få litt tid at vi tok den her nå. Så par ballvekslinger, du begynner ute på banen før du legger deg inn, og så trykker vi på her borte, og så ser vi hva vi får. En scoring til før de ute skal vi ha. Ok? Ja, kom igjen da! Tor Oddvar hørte at jeg trodde vi skulle vinne den perioden med ett mål, så han sa ett mål til skal vi ha, og vi enige om at Salah ikke skal ha flere, så da vinner de siste minuttet med ett mål. Men jeg fikk ikke med meg hva de skulle, skal det ende med en flyver. Eller skulle de bare spille og komme igjennom I et rom på venstre siden? Ja, vi har 10 sekunder de skal spille, så får vi se. De klare, og snart også Salah og det. Ja, Salah kjempeglad. Han, Georgie sitter stille og rolig og drikker vann, så dette tror jeg helt klart. 10 sekunder. Nå får vi se, det skulle være et par frem og tilbake her, kommer ja. Der, og så skulle vi trekke til her, og så, se, du har andre, så mister du ballen, og så går kampen ut, og så fikk jeg ikke rett, og det liker jeg dårlig, og kampen slutt. Og vi gratulerer Larvik håndballklubb med en 5-målseier 28-23 over HC Salam fra Romania. Det var aldri tvil I den kampen her. Larvik gikk veldig tøft ut forsvarsmessig I første omgang, og tok grip om kampen, hadde en solid 8-måls ledelse til pause, og så slapp de seg litt nedpå I andre omgang, og gjorde at Salah en periode trodde de ville ha en sjans, men så tok de seg sammen litt, og det ble en komfortabel og forholdsvis enkel seier til Larvik. Du oppsummerer litt her fra Eilin over kampen, så skal jeg gå ned og finne noen ledere og trenere å snakke med, så får vi se hva de syns etter kampen.
kan jo se at spiller nummer 10 på Salah blir utnevnt til Salahs beste spiller. Og det har vel vært I fravær av nummer 19 som har vært den store stjerna som overhovedet ikke kom til I dag. Og ikke uventet Cassandra Tolbring blir Larviks beste spiller I dag. Det tror jeg vi kan konkludere med at det var velfortjent. Vi kan vel si det sånn at det har vært en andre omgang ble en grei gjennomkjøring, og tror det greit at spillerne, noen spillere blir spart litt, sånn at de kan makte det spilleprogrammet som kommer etter hvert.